Hei, jeg heter Christian og 30 år gammel. Jeg kommer fra Nittedal og har drevet med mye forskjellig idrett opp gjennom livet, men en ting som binder alt sammen at jeg veldig glad i å løpe og sykle i motbakker. Det å løpe i motbakke jo egentlig veldig ukomplisert. Det som så fint med å løpe i motbakke at det veldig variert. Og jeg vil alltid anbefale hvis det en grusvei til toppen og en sti til toppen, alltid velge stien. Fordi at det, nummer en veldig sånn koordinativt bra. Du får forskjellig påvirkning på musklene og sånt. Men samtidig så det jo veldig gøy å løpe på sti. Det veldig morsomt, det variert. Og jeg tror sånn både fysisk og mentalt at du har mye bedre av det. Og grunnen til at jeg det nok sannsynligvis at det et naturlig mål for mange. Du får et fantastisk utsyn når du på toppen. Og så det jo litt mer tiltalende selvfølgelig å jage mot et konkret mål i stedet for å løpe rundt en idrettsbane eller løpe gatelangs. For det andre så det jo lite utstyr som kreves da. Jeg selv bruker jo egentlig bare, jeg har jo en pulsklokke, men den måler ikke puls, det skrudd av. Så det neste den måler høydemeter. Det litt morsomt å ha litt koll på det, mye motivasjon i. Og så det egentlig bare enkelt løpetøy og et par sko som ikke veier for mye. Det fine med å løpe motbakke at du så lenge du gir på litt, så vil du alltid få en bra treningseffekt. Og jeg mener at den mestringsfølelsen kombinert med treningseffekten, den gjør at det mye morsommere å løpe opp til Vettakollen enn å løpe flatt ned i byen.